Å, faen, faen, jeg må ha diaré, faen, jeg kommer tilbake. Kom on, please, please! Please, gutta! Yes, fort, yes, fort. Please! Please! Bare straight up av diaré. Jeg er tilbake. Gutta, gutta, jeg er diaré. Er det dumt når du ikke kjenner forskjell når du pester og skit? Du tenkte liksom ikke å si det. Fredrik, kommer en auto! Igjen med rom, igjen med rom. Åh, jeg kjenner vått! Nei, skjønner! Det er bare rev. Da må jeg spreng rundt og blutte. Må vi sette baken? Er det en kill? Begge. Wow! Jeg ser det før meg, bare sprenger gjennom kagen og fred. Mamma! Ha en fint auto på nå! Au. Ja, det er fint.